Sharing is caring. Men vi lærere, vi er altfor dårlige til å dele det vi lager. Vi tror ofte at det vi lager ikke er bra nok. Men det bør vi bli mye flinkere til, for hvis det er noe det er manko på i en lærerhverdag, så er det tid. Og når du skal lage et undervisningsopplegg, så er det takknemlig å ikke måtte begynne tilbake fra null hver gang. Det er veldig greit å kunne begynne på noe noen andre har laget tidligere. Når jeg skal undervise et nytt tema, så går jeg som regel ut på slideshare.net. Og hvis jeg skal undervise et nytt tema, så skriver jeg inn dette i søkeruta her i SlideShare. Og så trykker jeg på søk. Her får man også opp en del forskjellige valg i forhold til hva dette kan være knyttet til. Og så får jeg opp en del andre presentasjoner som andre har laget tidligere, som jeg kanskje kan bygge videre på. Jeg tar aldri en annen sin PowerPoint-presentasjon og holder den på en måte. Jeg tar heller å bearbeide stoff og gjør det til mitt eget. Men for å kunne finne en presentasjon, så er det relativt greit. Da kan man se på presentasjonen i et nettvindu, og der man får vist en og en slide videre. Man kan også laste ned presentasjoner, da som PDF, men for å få til dette her så må du ha opprettet en bruker hos SlideShare. Og det gjør du ved å gå opp her oppe til høyre, der det står Sign Up. Det du skal være klar over, det er at det er LinkedIn, verdens største jobbsøkenettverk, som eier SlideShare, eller som har kjøpt opp SlideShare. Så hvis du oppretter en konto her, øverst, da får du også en LinkedIn-konto. Og det bør du ha et forhold til, for det er der de fleste arbeidsgivere søker når de skal ansette mennesker nå til dags. Hvis du jobber på en utdanningsinstitusjon, så anbefaler jeg absolutt ikke blande sammen den akademiske kontoen din med LinkedIn-kontoen din. Og det kan du faktisk få til hvis du går nederst her. Men det forutsetter at du har en e-postadresse fra en kommune, fylkeskommune, høyskole, universitet. Da trykker du på Join Now, og så fyller du ut den informasjonen som står her for å opprette en bruker på SlideShare. Jeg har allerede gjort det, og jeg er nå ute på SlideShare, sånn det kan se ut når jeg har opprettet en bruker. Da har man en mulighet til å dele presentasjoner med andre. Og det gjør jeg rett og slett ved å trykke på Fil Upload her, eller så går jeg på Upload, og så vil jeg få fram den siden her hvis den opprinnelig ikke var tilgjengelig. Så trykker jeg Velge Select Fil, og så blar jeg meg fram til et sted der jeg har en PowerPoint-presentasjon, eller en keynote jeg ønsker å dele, og så trykker jeg på Åpne. Det som skjer nå er at nå lastes denne presentasjonen opp i skyen av SlideShare. Jeg må fortelle en tekst som forteller om hva dette her handler om, og så må jeg velge en kategori, dette er Education, og så må jeg velge en type lisens. Jeg pleier alltid å ta Public, og det oppfordrer jeg deg til også, slik at andre kan se hva du legger ut. For meg så er liksom SlideShare ikke et sted der jeg har sosiale venner, men akademiske venner. Og det er på en måte et sosialt nettverk. Du kan godt kalle det at SlideShare er PowerPoint-presentasjonenes svar på Facebook. Her ser jeg automatisk med varslinger på e-post når mine akademiske kollegaer, som er mine venner på SlideShare, når de legger ut noe nytt, da kan jeg gå og titte på hva de har lagt ut på nytt nå nylig, og så kan jeg på den måten faglig oppdatere meg. Så må jeg skrive noe som heter tags. Det er da søkeord som folk eventuelt velger å legge inn i forhold til når de søker etter ord. Og jo flere tags du legger inn, jo mer fornøyd og mye større sannsynlighet er det for at folk faktisk treffer og finner presentasjonen din. Når du er ferdig, så trykker du på publish. Da lastes presentasjonen opp. Og dette var ikke mer enn 4 slides, så det gikk relativt kjapt. Nå kan jeg dele denne presentasjonen. Delvis er det den adressen som er på toppen her, men gå også ned på her det står Share. Trykk på Share, og så finner du, her finner du embed-kode som du kan klippe inn hvis du bruker HTML. Og så finner du nederst en URL som jeg tar Ctrl-C på og kopierer, og så kan jeg kjenne det ut til elevene eller studentene mine eller kollegaene mine som jeg vil dele denne presentasjonen med.
En annen stor fordel med å opprette konto på Slideshare, det er at da har du muligheten til å trykke på download her, forutsatt at den som legger ut har gått inn på privacy settings, som vi ser her, og tillatt at andre grupper kan laste ned og klippe ut enkelt slide. Hvis det gjort, så kan man trykke på download, og så får man lastet ned denne presentasjonen som en PDF-fil.